Velkommen til typisk norsk. Dansken og svensken og nordmann, de har jo konkurrert om hvem som kan hoppe i fallskjerm, hvem som kan pisse lengst, hvem som holder ut lengst i grisebingen. Men kan de snakke sammen? Forstår de hverandre? Det skal vi undersøke i dag, og vi skal se på disse sakene. Ordtakene lever, men skjønner vi egentlig hva de betyr? Kristen Gislefoss tester nordmenns forhold til smalltalk. Og møt mannen som snakker som de gjorde i 1905. Ja, de som vil skjønne meg, de skjønner meg. Ukens gjest er Kåre Willoch. Hurra! Yeah, hipp, hipp, hurra! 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 Ja, det er jubileumsår. Om ikke annet så er det 98 år siden vi kvittet oss med dansk som skriftspråk. Hipp, hipp, hipp! Hurra! Ja, det skal vi selvfølgelig markere her i typisk norsk. Men først, til glede for nye borgere og gamle borgere, dette er norsk språk i dag. Det finnes over 6000 språk i verden, og Norge er nummer 142 på listen over de mest populære, altså på rankinglisten, med 4,5 millioner brukere. Danskene, de slår oss så vidt med 5 millioner, men vi ligger foran hebraisk. Nynorsk, det dominerer i 4 av fylkene våre. Det er Rogaland, Hordaland, Sognefjordane og Møre og Romsdal. Og av de 433 kommuner vi har i landet, så er det totalt 116 som har nynorsk som målform. Det utgjør 11% av befolkningen. Det er faktisk en halvering det siden 1950. Vi leser mer aviser i dette landet enn noe annet sted. 77% leser aviser daglig. Men 1 million leser Donald Duck hver eneste uke, og så det er i verdenstoppen. Vi leser bøker 12 minutter per dag, like lang tid som vi faktisk bruker på oppvasken. La oss ta for oss noen detaljer der. Vi har nemlig 9 vokaler og 21 konsonanter i alfabetet, og det er en økning på 1 konsonant siden forrige måling det, og det er konsonanten sh. Flest konsonanter etter hverandre, så på rappen i et ord, det finner vi i ordet angstskrik med 7 konsonanter. Mens saueøya eier, altså eieren av saueøya, det har flest vokaler. Det er 9 vokaler på rappen i det ordet. Det korteste ordet vi har, det er preposisjon i, med en eneste bokstav. Til gjengjeld så er dette det mest brukte ordet, det kommer foran og det som kommer på andre og tredje plass. Og hvis vi ser litt nærmere på det, så er det altså de 3 mest brukte ordene, de har altså 1, 2 og 3 bokstaver i seg. Flest bokstaver, det finner vi jo dette ordet. Og hold dere fast, dere. Fylkestrafikksikkerhetsutvalgssekretariatslederfunksjonene, 58 bokstaver er det det ordet. Det er det Norges lengste, da, ifølge Guinness rekordbok. Så skal vi forflytte oss litt til Hollywood, dere. For her finner vi de største bokstavene. 13 meter er bokstavene. Denne rekorden skal tilbake til Norge, for dersom det går som kvinnestølene tar sikte på, så skal rekorden tilbake i 2006, og da blir det 16 meter høye bokstaver i Kvinesdal. Og med det setter vi over til Karl Johan. Unnskyld, er du dansk? Nei. Er du svensk? Nei, vet du hva? Nei, vet du hva, ja. Er du dansk? Nei. Er du svensk? Nei. Unnskyld, er du svensk? Nei. Unnskyld, er du svensk? Ja. Er du svensk? Ja, jeg er svensk. Har du, hei. Fredrik. Du, har du lyst til å være på en konkurranse, kanskje til en premie? Tja. Unnskyld, er du dansk? Ja. Er du norsk? Ja. Ja, så fint. Vi har samlet dansken, svensken og nordmannen her. Og forstår dere hverandres språk godt? Ja. Ja, ja. Ganske bra. Hvilket språk er lettest? Norsk. Ja, dette må vi få avgjort nå, synes jeg, en gang for alle. Hvem forstår sine naboer best? Dansken, svensken eller nordmannen? Det er tid for konkurranse. Ta plass. Takk. Og direkte fra Egertorget på Karl Johan får vi nå. Jeg fatter ikke. Du sier. Vels programleder er som alltid Petter Skjerven. Velkommen til språkkonkurransen Jeg fatter ikke hva du sier. Og vi setter i gang. Vi varmer opp med noen ord. Og Danmark, vær så god. Det første ordet er myldretid. Norge. Sengetid. Hva sa du? Sengetid. Feil. Jeg skjønner seg. Rusttrafikk. Det er riktig. Det er riktig. Ja, da er det faktisk Sverige til å komme med et ord. Takk skal du ha. Karamell. Karamell, ja. Norge. Drops. Drops er riktig. Så er det Norge som skal foreslå et ord. Løvetann. Ja, Sverige. Maskros. Maskros, det er riktig. Maskros er riktig. Bra. Så går vi over på setninger. Hele fullstendige setninger, og Danmark skal begynne. Og vær så god. Huset, de har hverken svamp eller rosenkål på spisekortet. Norge. Underlig at de ikke har sopp eller rosenkål på menyen. Ja, det er så godt som riktig. Vi fortsetter med hele setningen, og da er det Sverige. Vad kul att fika och äta mjukglass i liggstolen. Åh,
Ja, Norge, vær så god. Så kult å drikke kaffe og spise myk is i liggestolen. Ja, vi får godkjenne det, gjør vi ikke det? Ja. Fint. Da det Norge som skal foreslå en setning. Jeg hater purk og sos. Ja, forslag Danmark. Jeg hater skinke og sovs. Godt forslag. Men nei, hva er det forslag? Jeg hater snuten og soserne. Ja, sosieteten. Sosieteten. Ja, ja, ja. Men jeg hater skinke og saus. Vi fortsetter med hele setningen, og det Sverige. Yes. Kyrkoherden vil ha småfranske. Norge. Hedningene vil ha fransk åpning eller noe sånt. Oh my god. På norsk vil altså sognepresten vil ha et rundstykke. Og vi har en vinner, nemlig Norge. Gratulerer. Ja, det at Norge vant her, det faktisk ikke så veldig overraskende, for en undersøkelse som Nordisk Kulturfond har gjort viser at vi nordmenn forstår både dansker og svensker mye bedre enn det dansker og svensker forstår oss og hverandre. Men hvorfor det? Tobakk og sigaretter, sjokolade, kosmetikk. Det hverken svenskehandelen eller danskebåten som har gjort oss flinke til å forstå våre naboer. Men ifølge språkekspertene det fordi vi har arvet skriftspråket fra danskene. Hipp, hipp, hipp! Vi har en setningsmelodi som ligner på svenskenes. Og det at dialektene har mye høyere status her i Norge gjør at vi mer vant til å høre forskjellig tale i for eksempel radio og TV. Tenk å få prate dialektisk i fjernsyn og kjenne at den stolt og glad ved målet sitt. Dessuten har vi jo alltid hatt svenskantennen. En norsk liten pike kan like godt like en svensk som en norsk liten gutt. Killevitt! Men hvordan har utviklingen vært mellom de skandinaviske landene de siste 100 årene? Nå tenker du språkforståelse? Ja, nå tenker jeg språkforståelse. Jeg tror den blitt dårligere. Og generelt dårligere? Jeg tror den blitt spesielt dårligere når det gjelder forholdet mellom dansk på den ene siden, og norsk og svensk på den andre siden. Ja. For det danskene som forstår sammenlagt dårligst nabospråka. Ja. Det det. Men de forstår jo sitt eget morsmål dårligst, det jo faktisk. Sitt eget morsmål? Ja! Ja, de sliter med dansken. Gjør de det? Ja, de gjør det. Men hva slags problemer har danskene med sitt eget språk? Nei, det rett og slett danske unge lærer morsmålet litt senere enn de fleste andre plasser i verden. Er det sant? Ja, det helt sant. Avstanden mellom skrift og tale i dansk, for eksempel, den øker ganske dramatisk. Ja. For eksempel på dansk for 100 år siden så ble kaos og kaos og kaos og kaos uttalt på fire forskjellige måter. Ja, det... Men nå det kaos alt sammen. Ok, hvor skal det ende da? Ja, nei, si det. Noen påstår jo for en spøk at dansk vil ende som en summetone. Det tror jeg vel ikke, men at dansk altså faktisk et vanskelig språk, det er faktisk det. Hva tror du om språkforståelsen fremover? Ja, går det som det har gått, så blir den vel sannsynligvis enda dårligere, og det kan være fare for at det blir engelsk som kommer til å bli lingua franca mellom Skandinavia. Men nordmenn kommer til å gå på toppen av særspallen i Skandinavia i språkforståelse fremover også? Det helt klart at i det øyeblikk at nordmenn ikke forstår svenskene, da er løpet totalt kjørt. Så når vi ikke forstår noen ting, da må vi ta fram engelsk ordbok? Ja. Ok. Norge fyller altså 100 år. Hipp, hipp, hipp! Men hva det vi har snakket om mest av alt i alle disse 100 årene? Raindrops are falling on my head. And just like the guy whose feet are too big for his bed. Nothing seems to fit those. Været. Skal du innlede en samtale med noen? Så ser det ut at det blir regn, gitt. Alle er veldig opptatt av det, vet du. Noen skal ut, og noen skal inn, og noen skal begge del, og noen vil ikke bli våt på beina, og andre vil ha sol. Ja, det kan nok stemme det. Og så er det jo et yndet tema, kanskje, for å dra i gang en liten samtale også, for det noe som omgir oss hver dag, og som alle kjenner på kroppen, og som alle er opptatt av, tror jeg.
Det gjeng vel sjelden mer enn et par minutter, så det I gang uansett. Og jeg svarer alltid på spørsmål, det artig det. Men hvordan hadde det vært hvis vi ikke hadde hatt været å snakke om? Vi tok med Kristen Gislefoss til en av Norges lengste heiser og ga ham en oppgave. I en av heisene nå, Kristen, så har vi fått med oss en kar som monterer opp... monterer opp et skjult kamera, og så skal du snakke med folk. Ja. Og Gislefoss kan snakke om hva han vil, bare ikke om været. Er parkering I hele ånden her? Ja. Til å ta opp, altså. Ja, ok. Du tar ikke trappa ned. Be ta opp. Fett trafikk om dagen. Så det skatten snart med nytter. Ja. Hvordan ville en heistur vært I New York? Ja, men det en perfekt sted for small talk, da. Ja. Ja. Jeg husker når jeg flyttet hit, og ja, jeg tatt samme heise med de mennesker som bor I samme blokk som jeg. Ja. Så sier du hei, og så mennesker sier ingenting. De titter ned, de titter opp, og det sånn, hvem snakker hun til? Så, det meg? ja, og jeg spørte min norske mann da, skal jeg slutte da? Ja. Nei, de liker det, men hvordan skal man vite det? Så det at nordmenn dårlige til å småprate, det gjør at deres tid blir mye kjedeligere da? Det tar jo mye lengre tid. Jeg synes det, og man foretrekker, det var ikke som man foretrekker å prate småtak I mobiltelefonen, enn til en faktisk ja, levende ja. Menneske. Har du andre arenaer? Fest, for eksempel? Mm-hmm. Ja, på fest, det noen som man kan oppleve som jeg kaller for sånn 12-minutters intervju. 12-minutters intervju? Ja, hva det består av? Kanskje først snakker du norsk. Ja, ja, ok. Og ja, hvor du fra? Ja. Hvor lenge har du vært I Norge? Mm-hmm. Hvor trives du? Ja. Hva jobber du med? Kanskje. Og så kanskje hvor bor du I min? Og så plutselig det bare det. Da. Og da blir det stille? Da blir det stille, da. Da blir det ikke noe small talk etterpå. Nei, for der skulle small talken komme. Kom inn, ja. Klarer vi det ikke? Nei, det ikke. Man klarer det. Det helt sikkert, men kanskje man trenger litt sånn veiledning. Vi trenger veiledning? Ja. Yeah. Vi trenger et kurs? Kurs, da. Det veldig populært her. Vi trenger et smalltalk-kurs. Hei. Mitt navn Ingeborg Sørensen. Nå skal jeg gi dere et lite kurs I hvordan man blir bedre samtalepartner I cocktailselskap. En ting som veldig viktig I cocktailselskaper og smalltalk at du har gjort hjemmeleksen din på forhånd. Finn ut hvem som kommer, hva de driver med og hobbyene. Da har du alltid noe å snakke om, og samtalen I gang. Gi komplimenter. Kompliment vil alltid slå an. Så fin kjole du har. Å, jeg liker slipset ditt. Og så har du det gående. Vi vet jo at alle liker å snakke om seg selv, og da det om å kunne kunsten og lytte og vise at du interessert. Hold blikkontakt. Vær en god lytter. Da vil du bli en suksess. Lær deg noen partyvitser. Det kommer alltid godt med. Du en god storyteller, så blir du alltid et midtpunkt. Går samtalen tregt, finn ut interessefeltet til din samtalepartner. Og du spiller golf? Så spennende. Fortell litt. I small talk kan vi stort sett snakke om alt mulig, men hold dere borte ifra politikk og religion. For da kan small talk fort bli big talk, og det vil vi ikke. Språket forandrer seg jo hele tiden, til glede for mange. Andre igjen vektlegger kanskje holde på tradisjonen, som for eksempel Klaus Johan Myhrvold, som skriver nynorsk etter 1901-normalen. Ja, ikke helt da. Ikke helt? Nei, jeg skriver dømes gutene I stedet for gutarene. Men det den eneste forskjellen? Ja, stort sett. Men hvorfor etter 1901-normalen?
Nei, jeg synes at Åsen laget et systematisk og samlende skriftspråk for norsk, og det som har vært gjort med nynorsk senere har stort sett gått ut på skippel, den bøgnen som han laget. Men hva som gærent med nynorsk I dag? Nei, altså nynorsk I dag ikke sermært norsk nok. Han likner mer og mer på bokmål og gjør seg selv ganske uturvende. Det en ren protest dette her fra deg? Ja, litt, men det, jeg mener jo det, det det beste skriftmålet, og det, det synes jeg også, det kjøler vent. det kjøler vent, ja, men, ja. Men mener du at det tåler tidens tann, og det skal liksom stå som en normal og en norm som folk skal følge I lang tid fremover? Ja, altså et skriftmål bør kommunisere på tvers til generasjoner, og ikke bli et hinder, slik som det til dels I Norge I dag, der en ikke kan lese klassikere. Ikke sant, Åsen, Vinje, ja. Garborg. Men talemålet ditt da, hvordan det? Jeg taler I hovedsak målfører fra stedet jeg fra, på Nordmør. Ja. Men jeg har lagt det litt, gått litt langt tilbake større, og sånn at jeg taler vel om lag, slik som de gjorde I 1905 der også. Gjør det? Ja, men det jo klart mye mer moderne ord og slik da. Men... Ja, ja, ok. Ja, ja, du har jo tatt inn telefaks og sånn. Ja. Ja. men du har ikke malt deg liksom, opp I et hjørne her nå da, sånn rent forståelses- og kommunikasjonsmessig? Nei, de som vil skjønne meg, de skjønner meg. Ja. Og du må huske på at for 70 år siden så skrev jo alle nynorsk folk liksom. De begynner å bli gamle nå da? Ja, det sant. Nei, det heller ikke det argumentet der altså. Det en glede å kunne ønske velkommen til et verdensrekordforsøk. Og til det verdensrekordforsøket så trenger vi en boble. Og I den bobla så skal vi prøve å fylle så mange norsklektorer som mulig. Og de norsklektorene, de kommer her. Jeg har plass til fri på fanget, jeg. Kom her på fanget. Hvem som skal kjøre? Du må ta med vesken, ja, det greit. En til på kanten her, kanskje? Ja, en til her. Ja, ja. Her alle! Går det bra? Ja, har du funnet hvor mange vi Jeg kom til 14. Da må vi ta en kontrollsjekk på det. 14 lektorer altså I en boble. Det mulig det har vært flere I en boble, men ikke så mange lektorer, I hvert fall ikke så mange vekttall. Hvor mange vekttall var det? 1970. 1970 vekttall den nye offisielle rekorden. Ukens gjest har vært statsminister, stortingspolitiker, forfatter og kvalifiserer til titelen rikssynser. Velkommen, Kåre Willoch. Takk skal du ha. Vi kan starte med det viktigste først. Hva synes du om språket vårt for tiden? Det I god form? Det må jo være et godt språk som det kan skrive så mye fin litteratur på. Ja. Men det jo alltid utsatt for en viss risiko for forflatning. Jeg synes nok en del sportsjournalister burde tenke seg om. Du synes det? Ja, når de skriver at et lag knuser et annet lag, eller at de ydmyker motstandere, så det stikk motsatt av sportens hensikt, som jo å skape vennskap og ikke motsetninger. Ja, men det grunn til bekymring? Nå vel folk på min alder konvensjonelt bekymret. Det jo det. Når man når min alder, så mener man at det var bedre før. Ja, det språkpoliti? Ja, nei, det ikke. Vi lurer også på om det noen ord du lei av. Det jo så mye ord som misbrukes I politikk. Handlingsplan og helhetlig og fremtidsrettet, alt det der. Det fine ord I seg selv, det bare det at de blir så forferdelig overbrukt. Hvorfor tror de brukes? Noen ganger så kan man jo sitte og høre på sånne talere og så spørre, hva mener de egentlig? Har de egentlig sagt noe? Men du tror at de pynter seg rett og slett for å gjøre det som egentlig? Nei, de er for gi uttrykk for en god vilje uten å være så presis at man blir alt for meget bunnet opp. Nettopp. Men du riksmålsmann. Ja, ja. Hvordan ditt forhold til nynorsk? Jeg håper at det lykkes å bevare dette klangfulle språket. Og jeg håper det lykkes å bevare aktelsen for det I hele folket. Men jeg tror da skal man tenke veldig nøye gjennom hvorledes. Man underviser på dette språket. Bort fra pugget og inn med den estetiske forståelse for at dette vakkert. Men hvilket forhold har det til dansk og svensk? Jeg synes det veldig fint språk. Jeg synes svensk vakkert.
Dansk er jo lettere å lese enn å høre. Ja, for øvrig en morsom misforståelse mellom norsk og dansk, som, hvis du får tid til det. Ja, det har vi tatt tid til. Jo, da jeg gjorde kur til min senere hustru, Anne-Marie. Vi var i selskap, og som ledd i mitt erobringsforsøk, da, så tilbød jeg henne at jeg kunne kjøre en hjemmedrosje. Ja. Det var også en dansk venninne henne som bodde hjemme hos henne. Og denne danske venninnen spurte da, må jeg bli med? På dansk betyr jo, må jeg bli med, kan jeg få lov til å bli med? Ja. På norsk betyr det, er jeg nødt til å bli med? Ja. Ja, Anne-Marie oppfattet det på norsk og sa nei, selvfølgelig ikke. Og så kjørte vi alene i drosjen, og det gikk kjempefint. Ja, dere ble godt gift. Ja, svært godt. Vi nettopp på et gulbryllup. Oh, ja. Gratulerer. Så det tid for en liten utspørring. Fra glemmeboken, hva en antimakassar? Ja, det må være det motsatte av en makassar. Ja, antageligvis. Ja, ja. Ja. Men du ser ikke for deg noe konkret produkt her? Det faktisk en helt en gjenstand? Ja, du, det har jeg hørt om og sett mange ganger, men det tar litt lengre tid før det kommer frem. Det et tøystykke på en stol eller sofa-rygg, ja, for å unngå ja. Tilskjøling av ja, hår. Og... Ja, mormor hadde sånn. Ja. Ja. Hvor mange konsonanter har vi i alfabetet? Vi har 29 bokstaver minus 9 vokaler, da blir det 20 konsonanter. Ja. Plus Kjell da, som vi har innført, så da blir det altså, da blir det 21. Jeg tror vi klarer oss uten. Ja, du gjør det, ja. Ok. Hva heter en kontrabass på svensk? Nei, det vet jeg ikke. Jeg ville tro den heter en kontrabass. Det burde den da. Basfiol. Ja, vel. Hvem sa, det typisk norsk å være god? Ja, det var Gro det. Ja. Det blitt litt misbrukt det uttrykket der, for det var jo en situasjon hvor det var litt depresjon i Norge, og så gjaldt å piffe opp. Og piffe opp, ja. Nå det som brukt, sånn sett var det veldig gutt og godt plassert. Kåre Willock, takk for at du kom. Ja, selv takk. Bare hyggelig. Nesten bare hyggelig. Ja, den skjønte vi, ikke sant? Katta i sekken. Det et godt og gammelt ordtak som vi forstår, og vi forstår meningen av. Men hva med denne her? Så var det en annen som jeg hørte mye når jeg var liten, som jeg heller aldri skjønner helt meningen med. Ok, vi har massevis av ordtak som vi har sett, lest, vi har hørt, som vi tror vi skjønner. Men så, kanskje vi ikke gjør det allikevel. Krake søker make, for eksempel. Hva betyr det egentlig? Nei, liksom sier krake en uodd... En uodd person da, som ikke helt liker den andre. Nei, altså, det hadde jeg lest om en gang, men jeg husker det ikke. Hvis det noen damer som pleier å få juling av ektefellen, og så skiller de seg, og så roter de seg jammen bort i en ny en, som gjør akkurat det samme, så det må jo være noe sånn der likesinnede. Tja, jeg tror altså at ordtak, spesielt de gamle ordtakene, og dem det veldig mange av, jeg tror at vi har hørt dem så mange ganger at vi egentlig ikke vet hva de betyr lenger. Og så blander vi dem med andre ordtak, og så surrer dette opp i skallen her, og så blir det en, rett og slett en ordtakssaus. Hvordan det å drive kiosk på Grünerløkka om dagen? Det morsomt det. Litt stille kan det være på dagtid, men det overleit. Ja, mange gjerne i lufta? Ja da. Ja, det har det. Ja. Men det gjelder altså rett og slett å sørge for å få skuta til å gå rundt, da? Ja da, det gjør det. Ja. Nei, altså, det mer sånn hvordan går i verktøybransjen om dagen. Jo, vi pleier å si det sånn at det vel ingen andre jernvarebutikker som slår oss på ting og tang. På ting og tang, nei? Nei. Men sånn generelt, da, liksom, hva deres holdning? Er det liksom ambisjonene på øverste hylle? Og... Vi vil være en nisjeforretning på jernvaresiden. Og da du nødt til å ha mange baller i den, ja? Ja, mye baller i den. Det var mye baller i den, ja. Men det går bra her hos oss. Det ikke sånn at det er ikke sånn at dere skal kaste inn teppet med det første? Nei, det det ikke. Vi hadde en lottomillionær forrige lørdag. Jaha. Han vant 1,850. Det jo morsomt. Det kaller jeg... Da ser du gulroten i enden av tunnelen. Ja da. Ja. Hyggelig det når det en som vinner. Ja. Ja. Hvis det sånn at du ikke får solgt noe skruer mer, da bør det ringe en lampe. Da ringer det absolutt en lampe. Ja. For det kommer folk fra hele Østlandet og også har hørt om skruelagret vårt. Og så begynner å gå inn i skruebransjen som nabo hos dere. Det blir som å hoppe over, Virkola. Det riktig. Skruer trenger kunnskap, vet du. Ja.
Det var greit å få klarhet I det. Og da kan dere gå inn på våre nettsider og komme med gode eksempler på kriminell sammenblanding av ordtak. Og det som vi sier I bransjen altså, tale sølv, men tie gull. Det klart for ukens liste. I anledning 100-årsmarkeringen så det lov å kikke litt I søta bror. Språklig sett så tror jeg vi mistet noe I unionsoppløsningen. Det en del ord vi gjerne skulle ha tilbake. Og her listen over de 10 svenske ordene som vi savner mest. På 10. Plass har vi det helt greie ordet putevar på norsk, men man sover jo mye bedre på en ørngott, som det svenske ordet. På 9. Plass, bruksanvisning, lathund. Lathund, jeg liker det bedre. På 8. Plass, og nå begynner det å bli litt stygt her, bankekjøtt, har fått det vakre ordet kalops på svensk. På 7. Plass, gjerriknark, ikke pent, snåljåp, det pent. På 6. Plass, ekteskapssvindler, kan vi si at det på norsk, men på svensk, sol og vårare. På 5. Plass, så har vi det ekle norske ordet spyttslikker. Det nesten fule på svensk, nemlig smilfink. På 4. Plass, det å snyte noen på svensk. Det vakkert på svensk. Det fifle. Fifle. På 3. Plass, et ord for småsenil, gaggig. På 2. Plass, nå vi inne I militæret, det nemlig fantastisk å avtjene verneplikt I Sverige. For det heter nemlig ligga I lumpen. Ligga I lumpen, det kos det, kos med krig. På 1. Plass, det stygge norske ordet rush-tid, på svensk rusningstid. Og det mye bedre med rus enn med rush. I typisk norsk neste uke. Aksel Hennie og Ane Dahl Torp sliter med Norges aller vanskeligste ord. I love you. You love me. Møt mannen som kan flere språk enn noen andre I Norge. Og vi reiser 140 000 år tilbake I tid for å finne ut hvorfor vi kan snakke I det hele tatt. Det var typisk norsk for denne gang. Vi tilbake om en uke. Og husk, om 100 år det fortsatt noen som snakker akkurat som vi gjør nå. Rekker vi ett ordtak til, eller? For de språkinteresserte minner vi om Språkteigen på Radions P2 fredager klokka 14.30 og flere ganger på